Ja, det vi skal se på i denne videosnutten, det er følgende problem. Vi har gitt en funksjon, og så skal vi finne en potensrekke på denne formen her, altså en potensrekke med sentrum i et punkt A, som konvergerer mot f av x på et åpent intervall. Nå, vi vet jo det at det går ikke alltid an. For eksempel så må jo f av x være uendelig mange ganger deriverbar på et åpent intervall som inneholder a for at dette skal gå an. Vi vet også at rekken må ha en slik form. Dere ser at c-ene er gitt, sånn at det må bli Taylor-rekken til denne gitte funksjonen. For vi har bare en eneste potensrekke til en sånn funksjon, hvis vi har noen i det hele tatt. Så det vet vi. Det kommer jo for så vidt et ganske interessant problem. Hvordan velger vi egentlig sentrum til rekken, hvis vi skal finne en potensrekke? Hvordan velger vi dette punktet A? Ja, det er jo slik at hvis man er interessert i funksjonen på et intervall, altså man har lyst til å beregne funksjonen eller ha funksjonsverdier i et visst område for x, ja, så velger vi A i det intervallet, om mulig. For det er jo sånn at leddene i en potensrekke, de har med denne faktoren x minus a i n-te. Og x minus a i n-te, hvis x er nær a, så vil jo de gå mot null ganske fort og hjelpe til at rekken konvergerer ganske fort. Og det er ønskelig. Så det vil vi i hvert fall ha. Og så kan det være interessant å ha koeffisienter for rekken som er pene. Altså at vi velger a slik at vi vet hva f av a er, f-derivert av a er, og alle disse her er deriverte av enhver orden i punktet a. Så vi vet hva de er, og at de har relativt pene uttrykk, for de skal jo bli koeffisienter i rekken. Og jo penere rekken er, jo nyttigere er den. Ja, så det var litt om hvordan vi velger a. Så vi skal se på to eksempler her i denne snutten for hvordan vi kan løse dette problemet med å finne potensrekke som konvergerer mot f av x. Den første oppgaven er som følger. Finn om mulig en potensrekke på den formen der, som konvergerer mot sinus x på et åpent intervall. Ser dere den potensrekken? Den har sentrum i origo, i null. X minus null i n-te står det egentlig der. Det er jo det samme som x i n-te. Ja, vi vet at det må være Taylor-rekken, så da vet vi at vi må finne de deriverte og se hva de deriverte blir i sentrum, i origo i dette tilfellet. Så jeg starter med sinus x og deriverer, og det kan jo dere også gjøre. Og vi ser jo ganske fort at vi får en periodisk liste over de deriverte. For jeg får sinus, cosinus, minus sinus, minus cosinus, så får jeg sinus igjen på den fjerde deriverte. Og så vil jo dette gjenta seg. Så disse fire typene deriverte vil gjenta seg. Sinus, cosinus, minus sinus, minus cosinus. Og vi skal ha den deriverte i origo. Og da ser dere sinus til 0, den er 0. Cosinus til 0 er 1. Så vi får rekken 0, 1, 0, minus 1, 0, 1, 0, minus 1. Som er en følge og ikke en rekke. Det er da disse deriverte. Og da vet vi hvordan rekken blir også. For en potensrekke, den skal ha en sånn form, Maclaurin-rekken. Og jeg bare setter inn hva de deriverte er.
Her ser dere 0, 1, 0, minus 1, 0, 1, 0, minus 1, og sånn. Det der kommer utover. Nevnerne er jo disse fakultetene. Og graden på leddene er det samme som tallet i fakulteten. Ikke sant? Så det ser ut sånn som det der. Og disse nullene behøver jeg jo ikke ha med egentlig når jeg skal skrive opp rekken. Så jeg har skrevet den opp nederst igjen uten nullene. Og med fortegnet foran brøken. Og tatt x-en opp i telleren. Det kan jeg jo godt gjøre. Og til slutt så har jeg skrevet det ved hjelp av et sånt summetegn. Da ser dere jeg har med en minus 1 i ente. Fordi at leddene er annenhver gang med pluss og annenhver gang med minus foran. Ja, så jeg har minus 1 i ente. Siden jeg starter tellingen på n lik 0, så vil jo første leddet bli minus 1 i nullte, som er pluss 1. Og det stemmer med at jeg har pluss foran første leddet. Så har jeg i teller x opphøyd i 2n pluss 1. At det må bli noe med 2n, det skjønner jeg, fordi at eksponenten på leddene i den rekken som jeg har skrevet opp nå, den øker med 2 for hver gang n øker med 1. Sant? Så derfor blir det x opphøyd i 2n. Men hvis jeg sjekker det første leddet, så starter det ikke med x i nullte, det starter med x i første. Altså blir det 2n pluss 1. Og så skal fakulteten ha samme tall som eksponenten, så det blir 2n pluss 1 fakultet. Så der har jeg skrevet rekken på summeform. Så der har jeg rekken. Men det som sto i oppgaven, det var at vi skulle ikke bare finne rekken, men vi skulle vise at den konvergerer mot sinus x på et åpent intervall. Og hvordan kan vi gjøre det? Der har vi et nydelig hjelpemiddel, Taylors teorem. Så det er det ene hjelpemiddelet som vi skal bruke til å løse denne typen problem. Taylors teorem, det sier at hvis f av x er uendelig mange ganger deriverbar på et åpent intervall, da er f av x en sum av pn av x pluss rn av x. Der pn av x, det er en delsum av rekken. Det siste leddet som er med i denne delsummen, det er leddet med x minus a i ente. Så det er faktisk ikke antall ledd i delsummen som er n, men graden på det siste leddet som vi tar med. Eller orden til det siste leddet, for det kan jo være at den deriverte her er null, sånn at ikke det leddet blir med. Likevel så heter dette polynomet pn av x. Dette kalles også Taylor-polynomet av orden n om punktet x lik a for funksjonen f av x. Ok. Så det var altså delsum av rekken. Og dette rn av x, det har samme form som om vi skulle skrive opp det neste leddet i rekken. Eneste forskjellen er at det står ikke a der, men det står c. Og denne c-en, det er et ukjent tall som ligger mellom a og x. Vi vet ikke hvor det ligger, men et eller annet sted mellom a og x. Og det tallet er avhengig av funksjonen vår, av n, av a og av x. Ok, så hvordan kan vi bruke denne regelen her da? Problemet vårt var at vi skulle prøve å finne konvergerer rekken mot sinus x på et åpent intervall. Ikke sant? Det var det vi skal finne. Så ved Taylors teorem da, så har vi at sinus til x er denne summen her. Så ok, forskjellen mellom sinus x og en delsum av rekken er altså lik rn av x. Og det samme er tilfellet om jeg tar absolutt verdi på begge sider. Ideen nå, det er, vi vil jo at rekken skal konvergere mot sinus til x. Det er det samme som at delsummene, følgen av delsummer, konvergerer mot sinus x. Altså, det er det samme som at pn av x konvergerer mot sinus til x når n går mot uendelig.
Og det er naturligvis det samme som at dette restleddet, Rn av x, at det går mot null når n går mot uendelig. Ja, så får vi ta og se på dette leddet da, Rn av x. Ja, vi sa jo at det var som om vi fortsatte rekken utover, men eneste forskjellen at vi ikke deriverer i punktet a, men i punktet c. Og a-en i vårt tilfelle, den er 0. Så denne c-en vår, det er et tall mellom x og 0. Og spørsmålet er jo da, hvor stor kan det, den deriverte, den her n pluss første deriverte i punktet c bli? Nå husker vi tilbake, så vet vi f av x er sinus til x. Og de deriverte, det ble enten sinus, eller så ble det cosinus til x, med enten pluss eller minus foran. Det var de mulighetene vi hadde. Det var den der periodiske tabellen av de deriverte. Så det at uansett hva n er, så kan ikke den deriverte bli større enn 1 i absolutt verdi. Aha! Dette feilleddet, det må jo da være mindre eller lik 1 dividert på n pluss 1 fakultet, gange x opphøyd i n pluss 1 med absolutt verdi tegn på. Og 1 er jo positivt, n pluss 1 fakultet er positivt, så jeg trenger bare absolutt verdi på dette x-leddet. Husk at x kan være negativ, så absolutt verdi er nødvendig, men vi kan jo godt skrive absoluttverdien på x, og ta absoluttverdien av x opphøyd i n pluss 1, så må man ha det på den formen der. Så det vi vil vise nå, det er at det der går mot null. Og jeg påstår, ja, men det gjør det sannelig. For se på denne skranken her som vi har laget for restleddet. Hvis jeg går fra en n til den neste n, så er det jeg trenger å gjøre, det er å multiplisere med 1 x til i teller, og multiplisere med n pluss 2 i nevner, for jeg skal ha en litt større fakultet, ikke sant? Og hvis jeg går litt langt ut, la oss si at vi skal teste dette her for x lik 10. La x være 10. Hvis jeg da ser på n lik 11, for eksempel, så skal jeg altså multiplisere denne multiplisere R11 med en brøk som er 10. Ikke sant? Skal multiplisere den med 10 dividert på 11 pluss 1, altså 10 tolvtedeler, det er mindre enn 1. Jeg skal multiplisere Rn med noe som er mindre enn 1 for å komme til neste R. Og det skal jeg gjøre hele tiden. Skal multiplisere med noe som er mindre enn 1, noe som blir mindre og mindre. Så det at det der produktet, det kommer til å gå mot 0. Ok, det der samme resonemang gjelder jo også for alle x. Hvis jeg tar x lik 100 000, så gjelder samme resonemang. Jeg må bare gå mye lenger ut, før det jeg skal gange med blir mindre enn 1. Dette betyr at rekken konvergerer mot sinus x på det aller største åpne intervallet som finnes, nemlig hele tallinjen. Den konvergerer for alle x. Vi skal ta en oppgave til. Og den oppgaven er som følger. Finn om mulig en potensrekke på denne formen, som konvergerer mot logaritmen til x på et åpent intervall. Sentrum for denne rekken er altså punktet a lik 1. Ja, det var bra at vi ikke tok a lik 0, fordi at logaritmen til x er ikke definert for x lik 0. Så vi kan ikke få laget en rekke på den med sentrum i 0, en potensrekke for logaritmen til x, som konvergerer mot logaritmen til x på et åpent intervall. Det går ikke an. Så det var bra at vi tok
en rekke med sentrum i x lik 1 da. Og hvis vi tenker litt til, hvis vi tenker hvor stort kan dette åpne intervallet egentlig bli? Hva er det største det kan bli? Det blir jo symmetrisk om punktet x lik 1. Og det kan jo ikke gå helt ned og inkludere 0, for der er ikke logaritmen definert. Så det største vi kan få, det er et intervall som går ned til 0, men ikke inkluderer 0. Og da har det 0 har avstand 1 fra midtpunktet, så da kan vi gå i avstand 1 oppover også. Så det største intervallet vi kan håpe på, det går fra 0 til 2. Ok, men vi skal løse oppgaven. Finn om mulig en potensrekke som konvergerer mot dette her på et åpent intervall. Ha. Denne gangen så har vi lyst til å gå ut ifra en rekke som vi kjenner. Og vi kjenner de geometriske rekkene, så her har jeg skrevet opp en geometrisk rekke. Vi skal se om dette går bra. Summen av denne geometriske rekken, det er første leddet dividert på 1 minus faktoren. Og faktoren den er t. Første leddet er 1. Og den konvergerer når faktoren er mindre enn 1 i absoluttverdi. Og den konvergerer altså mot funksjonen 1 dividert på 1 minus t. Ja. Nå vet jeg hvis jeg antidereverer 1 dividert på 1 minus t. Da får jeg en logaritme. Jeg ordner det først sånn at det står t minus 1 i nevneren, for da er det lettere å integrere. Da må jeg få en minus foran. Så når jeg integrerer, da, så får jeg logaritmen til t minus 1. Antidereverer. Får jo egentlig også pluss en konstant. Vilkårlig konstant. Men vi er jo interessert i det tilfellet at denne c1 er 0. Ja vel. Det var jo synd. Jeg har tatt på absoluttverditegn. Og det har jeg gjort fordi at denne t-en er jo mindre enn 1 i absoluttverdi, så t minus 1 er negativt. Så da må jeg ha absoluttverditegn på når jeg antidereverer. Det er jo litt dumt det der da. Så, æsj, jeg likte ikke det der så godt. Så jeg prøver om igjen. Nå tar jeg prøver med en ny geometrisk rekke som jeg kan. Den ligner på den første. Det er bare det at nå tar jeg 1 minus t pluss t i annen minus t i tredje, sånn at faktoren er minus t i stedet for t. Og da konvergerer rekken mot 1 minus faktoren, altså 1 minus minus t, som er 1 pluss t. Og dette det gjelder for t mindre enn 1 i absoluttverdi. Og det der var jo lett å antiderivere, for det blir jo da vilkårlig konstant, pluss logaritmen til 1 pluss t. Og det å antiderivere funksjonen er det samme som å antiderivere rekken, som om det var et polynom. Fordi jeg vet at rekken konvergerer mot funksjonen på et åpent intervall. Så da har jeg lov til å integrere, altså antiderivere funksjonen, ved å antiderivere rekken. Så jeg har det der. Og konvergensradien for den nye rekken som jeg får, er den samme som den konvergensradien som jeg hadde for den opprinnelige rekken. Altså konvergerer den for t absolutt mindre enn 1. Konvergensradien er lik 1, for den geometriske rekken divergerer når t er større enn 1 i absolutt verdi. Ja, så setter vi c lik 0, sånn som vi har lyst til. Så setter vi 1 pluss t er lik x, for det var jo rekken for logaritmen til x vi skal ha. Og det betyr jo at den t-en som jeg bruker her er det samme som x minus 1. Og simsalabim, så får jeg den rekken som jeg var på jakt etter. Og jeg vet at jeg har konvergens for x minus 1 i tallverdi mindre enn 1. Ikke sant? For det var t-en som var mindre enn 1. Og det var akkurat intervallet fra 0 til 2. Så det der er det beste vi kunne håpe på. Sånn ser rekken ut. Så vi tenker oss litt om nå, så ser vi at den der
æsjen som jeg har her oppe, med at vi måtte ta tallverdi. Den ville fungere. Og hvis du har lyst, så kan du jo prøve selv om du får det til. Den skal gi samme rekken. Vi tar en oppgave til. Den er sånn. Finn Taylor-rekken om origo for denne funksjonen her. 1 pluss x opphøyd i r-te, og så skal vi bestemme konvergensradien. Legg merke til, det står ikke vis at Taylor-rekken konvergerer mot 1 pluss x opphøyd i r-te. Det skal vi ikke vise, vi skal bare finne Taylor-rekken og bestemme konvergensradien. En annen sak er at den faktisk konvergerer, men det skal vi altså ikke vise. Den faktisk konvergerer mot f av x. Eksempler her. Det er jo hvis jeg setter r lik 0, da får jeg f av x er lik 1. For 1 pluss x opphøyd i nullte, det er 1. Så funksjonen er den konstante funksjonen f av x er lik 1. Taylor-rekken om origo til denne funksjonen, det er akkurat Taylor-rekken 1. Den er riktig form. Alle leddene utover i rekken blir 0, unntatt det første konstantleddet som er lik 1. Så det er en rekke av riktig form. Den konvergerer mot f av x som er lik 1. Altså er det Taylor-rekken til funksjonen. Fiks ferdig. Vi behøver ikke gjøre noe mer. Hvis r er lik 1, så er funksjonen 1 pluss x. Det er også en potensrekke av riktig form som konvergerer mot f av x. For alle x faktisk. Så det er Taylor-rekken til f av x. For r lik 2, så ser funksjonen sånn ut. Det er også en rekke av riktig form. Nesten alle leddene har koeffisient 0. Det er bare de tre første leddene som ikke har koeffisient 0. Så det er Taylor-rekken til f av x. Vi kunne fortsette denne lista. Men denne r-en vår, den kan også godt få lov til å være et negativt tall. Eller den kan være et rasjonalt tall. Eller den kan være et reelt tall. Og vi skal finne en rekke som gjelder uansett hvilken verdi som er valgt for denne r-en. Men r-en er en gitt verdi, for funksjonen er gitt. Skal vi løse dette problemet? Skal vi finne Taylor-rekken, så er det klart, da må vi derivere uendelig mange ganger. Og se hva er den deriverte i origo for f av x. Her har jeg begynt å derivere. Og dere er jo like gode til å derivere som jeg er, så det der kan jo dere gjøre også. Men dere ser, hvis jeg deriverer funksjonen f av x, den første deriverte, det blir r ganger 1 pluss x opphøyd i r minus 1. Deriverer jeg den funksjonen, så får jeg r ganger r minus 1, og så får jeg ganger 1 pluss x opphøyd i r minus 2. Deriverer jeg den funksjonen, så får jeg r ganger r minus 1 ganger r minus 2, 1 pluss x opphøyd i r minus 3. Vi ser et mønster her. Vi ser mønsteret for hvordan den deriverte ser ut. Kjekt å ha. Vi skal vite de deriverte i origo. Og når x er lik 0, så blir dette her siste leddet for de deriverte 1 pluss x opphøyd i noe. Det blir jo bare 1 opphøyd i noe, og 1 opphøyd i noe, det er 1. Uansett hva dette noe er. Så på høyre side her så står de deriverte i punktet 0. Og når vi kjenner de deriverte i punktet 0, da er det bare å sette opp denne Taylor-rekken. Og hvis jeg setter inn da hva de deriverte er, så ser Taylor-rekken slik ut. Så der har vi gjort første
del av oppgaven. Vi har funnet denne Taylor-rekken. Nå, neste del av oppgaven, det var å bestemme konvergensradien til den rekken vi har fått. Aha. Så nå kjenner vi rekken, nå skal vi finne konvergensradien. Altså vi skal finne skillepunktet mellom konvergent og divergent rekke. For hvilke x konvergerer den, for hvilke x divergerer den rekken. Og da har vi en test som er ypperlig å bruke når man skal sjekke potensrekker. Den fungerer ikke alltid. Hvis den ikke fungerer, så kan vi bruke rottesten. Men den testen som jeg tenker på nå, det er denne forholdstesten. Der har jeg rekken, og her har jeg forholdstesten. Forholdstesten sier, ta og se, sammenlign rekken din med en geometrisk rekke, slik at du ser på brøken an pluss 1 dividert på an. For en geometrisk rekke så er denne brøken lik faktoren til rekken. Vi skal bare se på grenseverdien når n går mot uendelig og kreve at den eksisterer. Og eksisterer denne grenseverdien, så konvergerer rekken. Men forholdstesten er en test som gjelder for rekker med positive ledd. Og vår rekke har ikke nødvendigvis positive ledd, for den x-en kan jo være negativ. Ok. Ja vel. Men så har vi denne saken om absolutt konvergens. At en rekke konvergerer absolutt. Hvis den konvergerer når vi setter absoluttverditegn på alle leddene utover. Og hvis vi setter absoluttverditegn på alle leddene utover, da har vi en rekke med positive ledd. Så derfor skriver vi forholdstesten med absoluttverditegn på leddene. Ja vel. Vår an, den ser slik ut. Dere husker hvordan det var da vi deriverte funksjonen vår f av x. Så fikk vi stadig flere av disse faktorene, så r, r minus 1, r minus 2, r minus 3, r minus 4 og sånt bortover for den deriverte. Og for den andre deriverte så ser dere vi har r ganger r minus 1 som faktor. For den tredje deriverte r ganger r minus 1 ganger r minus 2. Altså vi slutter rett før vi kommer til r minus n. Så vi slutter med r minus n minus 1, altså r minus n pluss 1. Mm-hmm. I nevner har vi n fakultet. Legg merke til at telleren er produkt av n faktorer. Det er n faktorer i telleren, hvis dere teller dem. To faktorer for den andre deriverte, tre faktorer for den tredje deriverte, n faktorer for den n-te deriverte. Og det er n faktorer i nevneren. Fra 1 og opp til n. Og strukturen her er sånn at nevneren, der starter vi på 1, og så har vi n faktorer, så går vi oppover med skritt på 1. I telleren, der starter vi med r, og så går vi nedover med skritt på 1. For hver faktor bortover, og så har vi n faktorer. Like mange faktorer i teller som vi nevner. Og så har vi med det der leddet x igjen. Så når jeg da ser på brøken, så kan vi ordne denne brøken ganske mye. Jeg har skrevet opp r-leddene for an pluss 1, dividert på disse r-leddene for an, samlet de sammen. Der har jeg n fakultet, altså nevneren for an, og der har jeg nevneren for an pluss 1, og der har jeg x-ene. For det er sånn vi gjør når vi bruker denne forholdstesten. Vi samler ledd av samme type for denne brøken an pluss 1 over an. Og her kan jeg forkorte temmelig mye. Hvis dere ser på det, så blir det for den første absoluttverdien, så står det igjen bare r minus n.
For den andre står det igjen bare 1 dividert på 1 pluss 1, det forkorter. Og for den tredje så blir det bare en eneste x igjen. Så det jeg skal se på grenseverdien av, det er denne brøken n minus r dividert på n pluss 1 ganget med x. Nå, denne første brøken her, den går mot 1 når n går mot uendelig. Husk at r er et tall. Det kan dere se vel opp i tallsregel, eller dere kan bruke dividere, tellere og nevne med n. Når n går mot uendelig, så går denne brøken mot 1. X-en er naturligvis uforandret, for den er uavhengig av n. Så grenseverdien for denne an-brøken da, det blir absoluttverdien til x. Og forholdstesten sier grensepunktet mellom konvergens og divergens, det er når grenseverdien L er lik 1. Altså når absoluttverdien til x er lik 1. Og nå var midtpunktet for konvergensintervallet vårt, det er 0. Den konvergerer fra absoluttverdien til x mindre enn 1, så konvergensradien er 1, og sentrum for rekken naturligvis er 0. Ja, denne rekken den heter binomialrekken. Så det er bare, binomialrekken er bare en helt vanlig Maclaurin-rekke, Taylor-rekke om 0, om origo, for funksjonen f av x er lik 1 pluss x opphøyd i r-t. Se, mens vi da tar og ser litt på hva vi har her. Leddene ser jo sånn ut. Så koeffisienten er den der. Og den koeffisienten, den kan vi skrive på den måten der. Det er en sånn stenografi for denne koeffisienten. Den kalles binomialkoeffisient. Det at dette her har fått egne navn er naturligvis fordi at det er en viktig rekke, og fordi den har vært viktig i lang, lang tid. Ha? Vi har altså ikke vist at hva denne rekken konvergerer mot, men det kan vises at den konvergerer mot funksjonen som vi startet med, f av x. Og her står det at hvis r er et helt positivt tall, sånn som vi så i de innledende eksemplene, så er denne r over n lik 0 når n er større enn r. Jeg skal vise dere et eksempel. Og det eksempelet som vi ser på, det er 1 pluss x i tredje. Ha? Det skal altså da være lik denne binomialrekken. Skrevet koeffisientene som 3 over 0, den er lik 1 per definisjon, ganger x i nullte, som jo er 1, pluss 3 over 1 ganger x i første, pluss 3 over 2 ganger x i annen, og så videre utover. Jeg har altså brukt denne stenografinotasjonen for binomialkoeffisientene. 3 over 1, ja, det skulle være en brøk. I nevner så står det 1 fakultet, altså produktet av ett tall. Så telleren skal også ha bare 1 faktor, og vi skal begynne på 3 og gå nedover. Så det blir 3 dividert på 1, det er 3. 3 over 2, samme regel. 2 fakultet, det er 1 ganger 2 i nevner. I teller så starter vi på 3, og så går vi nedover med skritt på 1. Så jeg får 3 ganger 2. 2 faktorer i teller, 2 i nevner. Så det blir 3. For 3 over 3, så får jeg 1 på samme måte. For 3 over 4, så ser dere jeg får en 0 med i telleren. Og alle de leddene som kommer videre, altså 3 over 5, 3 over 6, de vil få med en 0 i teller. Så alle de blir 0. Så binomialrekken for 1 pluss x i tredje er 1 pluss 3x pluss 3x i annen pluss x i tredje. Det samme som vi får hvis vi multipliserer ut denne dette parentesuttrykket 1 pluss x i tredje. Og det var det jeg ville si. Ja.